En interesseorganisasjon kanskje lønner seg å lese den her andre veien i stedet. For det står her at vi skal formulere opplysningene i oppgaven som sannsynligheter, både ubetinget og betinget, for L og R. Og så står det at L er utfallet at en person har en lungesykdom, og R er utfallet at personen røyker. Og når vi vet det, så er det lettere å lese en tekst sånn at vi slipper å lese den så veldig mange ganger. Så, en interesseorganisasjon for lungesyke regner med at 7% av den voksne befolkningen lider av en eller annen lungesykdom. Så det var P av L, som var lik 7%. Det kan vi skrive på brøkform, som 7/100, og vi bør jo ha det på brøkform når vi skal begynne å regne med det. Og så, organisasjonen regner dessuten med at 90% av dem som lider av en lungesykdom røyker. Så sannsynligheten for at de røyker, gitt at de har en lungesykdom, den var 90%, som er 9/10. Mens av dem som ikke har en lungesykdom, røyker 25%. Så sannsynligheten for at de røyker, gitt at de ikke har en lungesykdom, var 25%, som er 1/4. Og da har vi jo allerede gjort den første delen av oppgaven, nettopp å formulere opplysningene som sannsynligheter. Det vi skal gjøre nå er å regne ut P av R. P av R. Og når du har gitt den andre sannsynligheten, altså P av L, og du har også gitt P av R gitt den sannsynligheten, både med og uten, skulle du si, så er det en gyllen mulighet til å bruke total sannsynlighet. Så det er rett og slett sannsynligheten for L ganget med sannsynligheten for R gitt L. Så det er rett og slett premisset ganget med sannsynligheten for den her sannsynligheten gitt det premisset. Og så gjør vi det samme for P av ikke L. P av ikke L har vi jo faktisk ikke oppgitt eksplisitt, men det er jo rett og slett 1 minus P av L. Altid. Så ganger det med P av R gitt ikke L. Så kan vi begynne å tallfeste her. P av L, det er jo 7/100. Og ganger det med P av R gitt L, som er 9/10. Så plusser vi på P av ikke L, det er jo da 1 minus 7/100. Veldig viktig med en parentesen her, siden vi skal gange det nå, med P av R gange ikke L, ikke gange gitt ikke L, som er 1/4. Og det her blir kalkulatorfor, vil jeg tro, men vi kan prøve å forenkle det så langt du kommer. 7 gange 9 er 63, og 100 gange 10 er 1000. Pluss 1 minus 7/100, det er jo 100/100 minus 7/100, 100 minus 7 er 93. Så vi får 93/100 ganger 1/4. Vi kan fortsette å forenkle litt, bare sånn at det ikke blir en skammelig kort video. 63/1000 pluss 93/400. Og det her er nok greit å ta på kalkulator. Du kan jo gange den her med 2,5 over og under brøkstreken, så vil du jo få 1000 som felles nevner, og så kan du regne ut derfra. Jeg tar det hele på kalkulator, og får 591 2000-deler. Og på desimalform så er det 0,2955. Så det er jo nøyaktig lik 29,55%. Eventuelt så kan vi bare runde av det til 30%. Så, hva var det egentlig vi fant ut av? Det var P av R. Så sannsynligheten for at vi plukker ut en vilkårlig voksen person, og den personen viser seg å være en røyker, den er 30%, sånn cirka.